Tok du en skive til, ja? Bare se på hvis du vil jeg skal lage noe til deg. Elskling? Jeg skjønner ikke hva som har skjedd. Marie, hva er det som har skjedd? Jeg skulle bare legge Bjørn, og så kom jeg hjem fra håndballen. Og så var hun bare vekk. Vi har stabilisert det mest akutte. Det eneste jeg kan si nå er at vi gjør absolutt alt vi kan for å hjelpe Thea. Hatt det bra, vi. Thea hatt det bra.